Kullesøydkanalen er en perle, og som Suezkanalen ble den heller ikke levert, fikk Sverige fra naturens side. Jeg tror det var 1600 riksdaler de fikk bevilget til å åpne skyte løp gjennom kanalen. Det var i 1850, og utført i dag fra 1853 til 1856. Ja. Trygve Larsen har bodd langs kanalen hele livet. Da kanalen ble utvidet tidlig på 30-tallet, var han en ivrig tilskuer. 32, da var jeg 5 år, da de støyte opp stemmen da, så de og fikk pumpa vatten ut, så de arbeidet helt i fritt, altså. Og det var store kraner på hver side av kanalen, så tok opp steden og fulgte ut. Dette husker jeg. Men så husker jeg også at på den stemmen som gikk over, det var voldsomt kjekt å springe av, men da hadde jeg ikke lov til. Da var det så hvis jeg datt ut i sjøen, men hvis jeg datt med is i øst, så var det ikke så bra. Kanalen har vært viktig for bømlingene og handelsstedet som vokste fram her. Og i disse bompengetider har kanalen skrevet seg inn i historien. Her ble landets første bompenger innkrevd. Jeg tror det var 70 år. Nei, det har vært veldig greit. Har jeg hørt. Ingen som protesterte på det da? Nei, det var så feil. Men de som bodde akkurat på siden, de slapp. De slapp på de. Ja.